God morgen. Jeg klarte faktisk å sove til klokka 12 i dag, noe som er sjeldent, for å si det sånn. Jeg var våken en eller annen gang på morgenen, men så sovna jeg igjen, og det var utrolig deilig å bare få sove ut litt. Men det betyr at jeg fikk en litt seinere start på dagen enn det jeg hadde tenkt. Men det gjør ikke noe, for jeg har fri hele dagen, gjør ingenting. Så det første jeg tenkte jeg skulle gjøre i dag, er å prøve å få møblert på rommet mitt, for da kan det hende jeg kan få filma en room tour på rommet mitt i løpet av dag eller kvelden, og så kanskje den kan komme ut i uka. For nå har vi lovt dere, eller jeg har lovt dere room tour ganske lenge, men siden jeg nå har lyst til å ommøblere på rommet mitt igjen, så har jeg lyst til å gjøre det ferdig før jeg gjør det. 900 abonnenter! Woo! Det er så veldig greit å ha dere, for dere sier ifra. Vi fikk Snapchat, og jeg så det at noen hadde kommentert det på videoene, og jeg og Guro bare er... Wow! Ja. Ja, men du skjønner, jeg glipper kløtsjen. Igjen, Så takknemlig og ubeskrivelig takknemlig, og det er så... Ja, nei. Som du ser, veldig flink til å forklare hva jeg føler akkurat nå. Veldig flink til å ordlegge deg. Ja da. Vi skal ha en feiring i morgen, altså mandag. Klokka 9 så blir det livesending. Nå er den... Raise the roof! Jeg skal aldri gjøre det igjen. Nei. Det er jeg ganske sikker på at jeg satte deg forrige gang du gjorde det der også. Nå er det en stund siden vi har hatt livesending, men den nærmer... Altså, på en måte de siste ukene som har vært nå, og tida som kommer, så kan det hende det blir litt vanskelig å få det til hver uke. For det er mye annet som skjer, men vi må ha en kort livesending på mandagskvelden for å feire 900 abonnenter, for det må vi bare. Og så skal jeg prøve å ordlegge meg litt bedre da, fordi å si det sånn bare det blir ikke mye til livesending, for å si det sånn. Tenk nå, nå er det bare 100 abonnenter igjen, så skal vi legge ut den 1000 spesialgreia som er apartment tour. Og vi legger jo litt mer press på meg og Pia at vi må faktisk gjøre klar leiligheten. Ja, men jeg skal ommøblere på rommet mitt når jeg kommer hjem nå, ja. Fordi at jeg har jo lovt dere, se her, det her er nå tingen min, det her må dere hjelpe meg med. For at jeg har jo egentlig lovt dere en sånn room tour av rommet mitt. Men siden jeg skal nå gjøre det om på nytt, så vil jeg ikke på en måte filme det før jeg har gjort det. Men spørsmålet nå er bare da, vil dere se en room tour når det er ferdig, eller skal jeg vente til vi tar apartment touren? Men du kunne ikke tatt en sånn rom for rom? Nei, hva kalte vi den? Den som vi hadde når vi gjorde badet og gangen og sånn, vet du? Jo, altså, men det er jo det hadde blitt for rommet mitt, da. Ja. Men er det nødvendig å gjøre det hvis vi skal... Vi viser jo frem rommet. Ja, men altså, vi vet jo ikke hvor lang tid det kommer til å ta før vi får 1000 abonnenter. Nei, det er sant. Jeg viser det rommet mitt, ja. Film rommet før, og så etter, og så lager du en sånn ting. Ja, en ting. Jeg lager en ting. Det her er da hvordan rommet mitt ser ut før jeg ommøblerer. Senga står under vindu, kommode, skap og bokhylle. Så får vi se hva resultatet blir til slutt da. Guro, den gode hjelperen. Ja! Hjelp meg å flytte pulten. Det var ikke det du skulle. Og så hvis vi da titter inn her, så kommer du... Hello! Men da... Si hei til vloggen da. Hallo, vloggen! Vi kjøpte med vårt sushi fra Moss Sushi og besøkte mamma. Veldig hyggelig. Og ble sittende og se på Behind the Scenes av Harry Potter. Ja. Så da ble vi en stund. Åh, jeg har så lyst til å se på Harry Potter 8. Ja, jeg jo. Velkommen, jeg har virkelig lyst til å se på den nå. Kan du egentlig få med dere... Du kan bo! Så lenge jeg ikke kan spille av den femmeren, så er det noe veldig hard. Åh, ja. Sånn sett, ja. Guro, hva synes du? Q&A'en med mamma. Skal jeg lage en lang? Skal jeg se om vi kan dele den i to? Eller skal jeg se om det er noe vi kan ta bort? Altså, jeg synes vel kanskje at du skal se om kanskje det kan bli en video. Ja, han blir litt lang, men samtidig så er det en Q&A-video, og det er
Jeg vet ikke om det er no, et naturlig sted å dele den opp heller. Nei, altså det hadde blitt at jeg måtte brukt avslutninga to ganger på en måte. Ja. Men så er det her også spørsmål som seerne våre har spurt om, da. Så jeg vet ikke om det da blir interessant å se på det, eller hvordan jeg skal si det, da. Nei, jeg ser om jeg kan få den ned i en, jeg. Ja. Ta bort litt sånn død materiale og så, liksom sånne ting, og så se. Ja, for det er nok ikke alltid svaret som vi bør ha med. Nei. For det var jo noen steder vi stokka litt og ordna litt og sånn, så da... Mm. Ja. Ja, nei, men da gjør jeg det. Ja. Nye redigeringsplassen min. Jeg vil ikke vise dere alt på rommet, men jeg tenkte jeg bare skulle gi dere en liten sneak peek. Vifta mi står og går, for jeg holder på å svette hjert. Så nå skal jeg sette meg ned, og så skal jeg redigere Q&A-en med mamma. For den kommer ut nå på mandagen, i stedet for den taste-testen med munchpacken, for den kommer på tirsdagen i stedet. Jeg digger uttrykket til mamma akkurat her. Ja, jeg sitter og redigerer Q&A i videoen, og vi hadde fått et spørsmål der mamma måtte svare hva som var best med meg og Guro. Og reaksjonen på å få det spørsmålet var da, dette uttrykket til mamma, dette uttrykket til Guro. Og jeg ser rett og slett bare litt skeptisk ut, men de to her var jo egentlig bare det beste. Så dere får se på Q&A-videoen for å finne ut hva mamma svarte. Da skal jeg si natta, folkens. Pia skal være flink og redigere resten av videoen og vloggen. Kan jeg si natta nå, ja? Natta! Natta! Tusen takk for at dere så opp i dag. Tusen takk for at dere har fått oss til 900 abonnenter. Vi er veldig, veldig takknemlige for det. Det kommer livesending senere i dag når dere ser den her. Altså mandag. Mandag klokka 9, folkens, så blir det livesending. Så jeg håper dere kan være med da. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi. Natta!